kapittel 2. Samle dere, ja kom, du skamløse folkeslag, før rådslutningen blir fullbyrdet. Den dagen kommer farene som agner. Før Herrens brennende vrede kommer over dere, før Herrens vredes dag kommer over dere. Søk Herren, alle dere ydmyke på jorden, dere som holder oppe hans rette dom. Søk rettferdighet, søk ydmykhet. Kanskje dere kan bli skjult på Herrens vredes dag, for Gaza skal bli forlatt, og Ashkelon lagt døde. Ved høylys dag skal folk i Ashdod fordrives, og Ekron skal rykkes opp. Ved dem som bor ved kysten, kreternes folkeslag. Herrens ord er imot dere, Kanan, filisternes land. Jeg skal utrydde deg, så det ikke skal bo noen der. Kysten skal bli til beitemerker med huler for gjeterne og innhegninger for småfe. Kysten skal være for resten av Judas hus. Der skal de rykte flokkene. I Ashkelons hus skal de legge seg til hvile om kvelden. For Herren deres Gud skal se til dem og føre deres bortførte fanger tilbake. Jeg har hørt spotten fra Moab og hånsord fra Ammons barn. Hvordan de har spottet mitt folk og hvordan de skrøt ved deres grense. Derfor, så sant jeg lever, sier herskarenes Herre Israels Gud, skal det sannelig gå Moab som med Sodoma, og med Ammons barn som med Gomorra. De skal dekkes med ugress og saltdammer, og bli en ødemark for evig. Resten av mitt folk skal plyndre dem, og de som blir igjen av mitt folk, skal få dem som arv. Dette skal de få som gjengjeld for sin stolthet, fordi de hånt og skrøt overfor herskarenes Herres folk. Herren skal vise seg fryktinngytende for dem, for han skal gjøre alle gudene på jorden til intet. De skal tilbe ham, hver enkelt fra sitt sted, ja, fra alle folkeslagenes fjerne kyster. Dere kushitter også, dere skal drepes av mitt sverd. Han skal rekke ut sin hånd mot nord, utrydde av Syria, og gjøre Ninive til et øde sted, like tørt som mørkenen. Flokkene av buskap skal legge seg til hvile midt i henne, alle dyrene i land. Både pelikanen og pinnsvinet skal holde til på hennes søylehoder. En syngende røst høres gjennom vinduet. Ødeleggelse ligger over dørterskelen, for sederverket er revet av. Dette er den jublende byen, den som bodde trygt, som sa i sitt hjerte, «Her er jeg, og det er ingen ved siden av meg.» Se, hvor hun har blitt lagt døde, til et sted hvor de ville dyrene legger seg til hvile. Hver den som går forbi henne, skal fnyse hånlig og vifte med hånden.